God morgen. Det er formiddagen nå, egentlig. Pia og jeg har bare stått opp og gjort oss i stand. Jeg har filmet en sminkevideo på den looken her, faktisk. Jeg ser det at... Ja. Så i dag så er det fullt YouTube-kjør fra vår side. Vi skal filme masse videoer. Og så skal vi til mamma etterpå i dag og spise middag og filme en video til. Så dere får se mamma i vloggen i dag. Yay! For mamma og Norway Twins! Pjokken sitter bak på sofaen her og venter på at vi skal reise på tur. I dag er det 11 dager til vi reiser. Åh, jeg gleder meg. Så sykt. En av videoene vi skal filme etterpå er en roadtrip-oppdatering. For det har blitt litt forandringer i planene. Igjen. Jeg vil ikke si hva det er, tenker jeg. Jeg filmer deg, da. Åh. Frokost! Det her er noe dere kommer til å se i en lunsj-idé-video i bloggserien vår denne måneden her, og det burde dere virkelig prøve å lage, for det var godt da! Så nå skal vi filme lunsj-idé nummer to. En helt ny verden har åpnet seg for meg. Tror dere det? Jeg hadde aldri smakt vaniljeyoghurt, men det var utrolig godt! Og giftnavnet hennes? Holmsen. Mamma Dyro sitter og utforsker slekta våre, som vi skal lage en video om til uka. Filmer ikke akkurat nå, men vi har filmet en hel haug med informasjon. Hun ble jo sånn, og hun ble over 80 jo. Ja. Og så døde hun for 2 år siden vel. Vi må tenke på farmorskjeen. Mormor er født i, hva sa vi? 60, nei, 30 eldre. Så jeg har stått bak kamera på denne videoen her foreløpig. Det er noen spørsmål på en sånn blogg som MyHeritage har, som jeg skal spørre mamma om etterpå. Så da skal jeg være på kamera. Guro har tatt med seg te til mamma i dag. Og så skal vi lage middag etter hvert. Jeg og Guro har filmet seriøst 11 videoer hjemme i dag. Det er helt utrolig. Vi har slått rekorden vår, for å si det sånn. Velkommen til restemiddag. Guro og jeg hadde tortillalumper igjen fra en video vi filmet tidligere i dag. Mamma hadde kjøtt igjen fra i går. Og så blir det bare litt grønnsaker og rømme og saus. Og så har vi en sånn litt sånn taco-lignende ting. Malin har bursdag i dag, så vi gratulerer deg så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen, håper du hadde en kjempefin bursdag. Vi skal også hilse til Lone Mari, som har en YouTube-kanal, hun også. Og hun har tatt og svart på noen av de spørsmålene som vi hadde i den 15-spørsmål-tag-videoen vi fikk fra Jenny. Så her går videoene sin rundgang, vet du. Det er bra. Men nå skal vi si ha det for i dag til Guro, for Guro skal dra og besøke kjæresten sin. Yes. Nå har jeg tømt telefonen din. Takk, takk. Så da har jeg i hvert fall vloggklippet hennes. Ja. Eller vloggklippet heter det. For det var bare ett. Da drar jeg et annet sted og sover. Ja. Ja. Det er lov. Det er lov. Så tusen takk for i dag. Vi ses i morgen. Da skal vi jo til Jessheim og være sammen med Helle, og vi skal vlogge, og vi skal kose oss. Åh, det blir så bra. Åh, jeg fikk plutselig time på sykehuset. De ringte meg i stad, og bare sånn, har du tid på kort varsel? Vi har en ekstra, eller vi har en time i morgen, så du kan snakke med kirurgen. Og da skal jeg snakke om det med hudfjerning. Altså, ikke all hud, selvfølgelig. Men altså, sånn... Var du lei av hud? Overflødig hud. Skal jeg prate om, prate med dem om, og brokke. Så jeg er veldig spent på i morgen hva de sier. Så vi får se. Spennende, spennende. Vi er oppe i 942 abonnenter, folkens. Herregud, det går, nå går det unna. Jeg har tatt på meg ny neglelakk for i morgen. Jeg må liksom
ta bort noe sensuelt på kanten og sånne ting, men det gjør ikke noe. Det her er fra den L'Oreal-serien. Jeg bruker nesten bare de neglelakkene nå. Det her er farge 552, og jeg bare synes han er så utrolig fin. Det er ikke en sånn helt sånn klassisk rød, men det er en litt sånn, hva skal man kalle det, kanskje en litt sånn dyp rød rosa. Han er ikke fullt så rosa som han ser ut på kamera her, men jeg synes han er veldig, veldig fin i hvert fall. Vi kjøpte noe greier fra Salatbarn på Meny på Høyda i stad. Men så dro jo Guro til det, så jeg kan kose meg. Jeg skal prøve å ikke spise opp alt av det røde, fylte røde greiene her. Jeg vet ikke hva det er, men det er så godt. Men jeg må jo spare noe til Guro, men jeg tenkte jeg skulle ta meg litt av det her til kveldsmat. Og så skal jeg redigere vloggen. Så jeg sier tusen takk for i dag. Takk for at dere så på. Jeg kommer fortsatt ikke over hvor mange videoer jeg og Guro klarte å få filmet i dag. Men det er så deilig, for nå er vi så godt på vei til å bli ferdig med videoene vi må ha til uka vi skal være på roadtrip. Jeg blir litt nysgjerrig når du kjører forbi biler da. Nå ligger vi faktisk litt godt an. Jeg har vært litt stresset angående, fordi at vi har liksom ikke hatt en dag der vi kunne gjøre sånn som i dag. Men i dag har vi fått filmet 12 videoer, så jeg tror vi skal rekke å bli ferdig. Vi har tross alt en hel uke igjen. Det var et eller annet til jeg skulle... Hva var det jeg tenkte på som jeg skulle si, ja? Ja, hvem vet? Vi sier natta. Vi ses i morgen, da skal vi være sammen med Helle. Og så får dere sove godt og ha en fin dag. Mwah!